Jeg er så dårlig sånn teknisk. Jeg har liksom prøvd å lære meg det, men det er virkelig ikke noe Det funker ikke. som... Nei, nei, nei. Det er for så vidt sant, Det er jævla deilig. Ja. Jeg trenger ikke nei. Det. Nei. Det er for jeg jobber med hovedmotivasjon til å jobbe med Henrik Todesen, at han er så jævlig god på teknikk. Ja, han er den tekniske av dere to, liksom. Han er jævlig god på teknikk. Er han det? Ja, han bygde jo PC-er fra scratch, på ordentlig, da han var kid, liksom. Nei. Jo, jo. Oh, ja. Han er PC-bygger, liksom. Ja, for jeg har jo snakket med Henrik flere ganger og møtt han som har liksom ikke gått inn i kjernen på hans tidligere liv som PC-bygger. Nei, men det er et fint sted å begynne hvis du vil bli kjent med han. Ja. Det er lettere å spørre, fortelle om PC-byggetiden din enn å spørre hvordan går det med deg? Hvordan ja. Har du med deg? han er jo ofte han er litt emosjonelt genert. Ja, ja, ja. Men hvis du går rett på PC-greiene da har du han liksom. Ok, da er han med. Ja, ja, ja. Okay, ja, da blir han glad. Okay. Så han er glad i å snakke teknikk og nørderi rundt de greiene der. Og det jeg er kjempedårlig på det. Så da kan jeg bare da kan han gjøre det. Så kan jeg stå og snakke om andre ting. Det er liksom samme for meg med bil og sånn. Jeg husker når jeg liksom begynte altså sånn bytte ting på bil og sånn. Ja. Jeg husker jeg var sånn helt oppriktig var sånn når jeg husker å bytte spylevesk på bilen. Ja. Det er sånn, du bytter jo ikke spylevæske på bilen, den fylles jo bare på, på en måte. Ja. Og jeg var sånn, trodde liksom at det var sånn samme som å skifte olje, da. At det var liksom, det er det for det nivået, da. Men da vi ganske like, tror jeg. Ja, ok, ja. Jeg er mega dårlig. Ja, ok, ja. Ja, ja. Men hvor god, hva er liksom det vasseste du har gjort? Er det spylevæske, liksom, eller? Jeg tror kanskje det vasseste jeg har gjort er liksom sånn handy ting. Ja. Det liksom sånn, hvis jeg har skrudd opp en benk fra Jysk, da jeg jævlig fornøyd med meg selv. Ja, ja. Ja, okay. For de Jysk-greiene, altså jeg vet ikke om det er ganske stor forskjell på Jysk og IKEA, sånn. Ja. Ja, ja. IKEA er jo litt lettere. Mm. Jysk er jo på en måte, ja, det er jo Taliban-utgaven av, ja. av møbler, på en måte. Ja. Det er helt jævlig. Så hvis Jysk er Taliban, hvem er da egentlig IKEA? Er de nyoppstartet terrorgruppe? Ja, men sånn privatfinansiert, så det er ganske sånn, det er ganske ryddig Blackwater, liksom. Ja, jeg skjønner. Ja, jeg synes det er det. Men det er så bra. Men hvor gammel er du? Jeg er 30. Ja, ok. 30, ja. Mm. For jeg tror at jeg da var litt gammel som deg. Mm. Vi har jo med en flue her i dag, jeg må jo bare si fra. Dette er Breaking Bad-episoden. Så du skal, denne podcasten her, vi skal klippe ut inn til flua. Ja, zoom inn på den. Så, ja. Men da jeg var på din alder, så kunne jeg tror ikke jeg kunne skrive opp en Jysk-greie en gang. Nei. Men så fikk jeg en raptus i fjor omtrent, på at jeg skulle ganske lære meg liksom det å snekker og sånt nå. Så da liksom, gikk jeg til innkjøp av årene som kapp og gjærsag, har bygget liksom daybeds, har bygget ting, nå kan jeg bygge og kappe og holde på. Men bare vent. Ja, ja. Tillatt deg selv å være retard på det, og så plutselig innhenter det deg med en sånn, ja, men nå var tiden der, liksom. Ja. Og det er jeg fan av, og ikke pushe noen ting, det skal bare liksom komme av seg selv. Nå har jeg lyst til å gjøre det, ja, ok, men hvis det, ja, som kanskje egentlig handler om at jeg liker jo bare å gjøre ting som jeg synes er skikkelig gøy og fint, hele tiden. Ja, ikke sant, ja. Ja. Fordi jeg har jo liksom, jeg har hørt liksom før der, så hørt på en del podcasten der. Åja. Oh, ja, da har jeg liksom hørt at, det, jeg føler jeg er en sånn gjenganger i podcasten, at du er positiv og har lyst til å gjøre det som er fint og godt. Ja. At du er liksom, i alle episoden er veldig sånn glad og positiv, og bare sånn der, du, jeg har lyst til å gjøre det som er hyggelig og fint. Ja. Jeg hørte, for det var en annen podcast jeg hørte på senest da, hvor sånn der, jeg tror det var en krisemøte. Ja. Hvor du sa det at man kan aldri jobbe i reklamebransjen mer enn 2 år, eller hva det er for noe. Nei. Fordi jeg vil ha det fint og godt. Ja. Ja, ja, sånn. Så det var, ja, men det er litt, har det alltid vært sånn, liksom? At du er opptatt av fint og godt, liksom? Ja, jeg tror alltid navigert meg etter å ha det jævla gøy. Mm. Og der har jeg jo en livsfilosofi som handler om å motbevise faren til Albert Åberg. Ja, okay. Som i en bok sier det at du kan ikke ha bursdag hver dag, Albert Åberg. Mm. Du kan ha bursdag hver dag. Ja. Du kan ha bursdag hver eneste dag. Det er det jeg prøver på i mitt liv, at hver dag skal føles som en liten slags bursdag. Det må være et eller annet hver eneste dag som gir en sånn glede, noe overraskende, noe nytt, et eller annet spennende, noe fint, noe gøy og rart som kan skje. Da. Og det koster litt. Det kan hende at det koster litt penger, og det koster litt sånn bevissthet og innsats rundt det, å få til noe gøy. Og det er ikke alltid. Nei. Det. Men sånn generelt så forsøker jeg i hvert fall å ha, så føler jeg at jeg har liksom en tre ganger i uka i hvert fall som føles som en litt sånn noe bursdag, noe gøy, noe rart, noe annerledes og fint. Og så er jeg jo heldig å være i et yrke hvor det
går litt av seg selv. Plutselig nå sitter jeg her og møter deg. Ja. Det er en bursdag i mitt liv. Vi kjenner med et nytt kult menneske. Jeg digger deg. Jeg synes det er jævlig funny. Ja, men så blir vi kjent nå. Det er bursdag, og klokka er ikke 11 en gang. Liksom. Det er magi. Men har du sånn her perfekt dag for deg? Hvordan den ser ut? Hvis sånn... Det er greit nok, det her er kanskje en dårlig utgave av bursdag, men hvis du har den gode utgaven av bursdagen din da? Nei, dette er kjempebra. Det har vært en perfekt dag. Handler vel kanskje ofte om å ha, hvis vi har hatt vaskehjelp dagen før, så huset er helt sånn, man våkner til alt og bare sånn, wow. Ja. Du bare, herregud, jeg har hotell i mitt eget hus. Mm. Og så at selvfølgelig at morgenrutinen og sånn bare går bra. Jeg har også to barn, som det du har, at liksom, vi sklir gjennom den der morgengreia. Og så... få trent, og så få jobba med noe skikkelig fint, eller med noen bra mennesker. Mm. Trenger kanskje mye, men kanskje 3 timers liksom, sånn kult arbeid. Ja. Og så gå ut og spise middag med kjæresten min, og så bli sånn tipsy. Ja. Det var bare sånn tipsy til klokka, sånn hjem til 12, liksom. Legge seg hver seng kort for 12:30, ganske sånn i nog, må ikke barna til oss, for den er full. Ja. Og så gå og legge seg på en oppegående, og så få sove gjennom hele natta. Ja. Jeg bekker mer enn det. Nei, men det høres som en jævlig koselig dag da. Men da har jeg Lou Reed. Da kan jeg ligge og høre den Lou Reed-sangen i hodet før jeg sovner. Ja. Hvis det har vært en sånn, hvis det har sklidd hele dagen gjennom. Og det er jo, det er jo det livet handler om, liksom. Det er jo å være lykkelig, holde seg selv lykkelig, ha de folka rundt seg lykkelig. Prøve å gjøre mest mulig av det som man synes er gøy og fint og bra. Og minst mulig av de tingene som er kjedelige, eller dumt, eller skader deg selvdestruktivt, liksom. Mm. Så jeg er nok i hvert fall bevisst på den balansen der. Ja. Tenker på det i... Og klarer jo ikke det hver eneste dag, men sånn, når det kommer til jobbprosjekter også, liksom, ikke sant? Det å klare å si nei til ting som du vet det hadde egentlig vært kanskje pragmatisk og smart og økonomisk klokt å gjøre, men som i det lange løpet bare vil være sånn, angrep at jeg takket ja til det. Ja. Har du mange av de tilfellene hvor du har liksom, faen, det burde jeg ikke gjort? Ja, og det gjør jeg enda. Ja, ok. Ja, ja, senest nå, men ikke så ofte. Men Nei. Det kommer ofte av hvis jeg er i en stresset situasjon, og så får jeg en forespørsel som det virker som om å svappe fort. Da kan jeg brenne meg. For jeg er sånn, ja, ok, men det går sikkert, det får vi til. Ja. Og så har jeg ikke tenkt gjennom det. Nei, ikke sant, nei. Ja. Har det vært noen sånne roller i TV og sånn, hvor du også har vært sånn, hvor du liksom har sett det etter det var satan i helvete. Det her er ikke bra. Ikke så mye spill. Jo, det har vært noen. Det har vært noen ting. Det som er at jeg fortrenger det. Jeg glemmer det. Ja, jeg er velsignet med kjempedårlig samvittighet. Jeg har gjort mye sånne ting. Men det er som jeg klarer å slette det ut av hodet mitt. Åja, så deilig. Ja. Men det er jo ofte når du står og gjør det og holder på. Faen, det var ikke dette her. Men da er det jo da. Ok, så er da tanken, hvordan kan jeg få dette her til å bli bursdag? Hvordan kan jeg gjøre dette her gøy nå? Ja. Det er bare meg det handler om. Jeg har blitt med på et eller annet dumt, men jeg forsøker å få det fint. Mm. Og så er det den tanken, hvem er det som, hvordan gjør vi dette her gøy, liksom? Men det er rart det der, for at man sier litt sånn der, når man i hvert fall, spesielt når man er ung da, ja. Så er det sånn der drømmen, før det ofte er sånn folk bare, bare kunne flytte en ødeøy og ligge i en hengekøye. Men i hvert fall sånn med meg, det er sikkert fordi jeg ikke er i posisjon til å kunne gjøre det, og jeg er relativt ung enda. Men jeg føler liksom at jeg ofte har det best hvis jeg har mye å gjøre. Mm. At liksom da, hvis rutinene sitter, og det er mye jobb, og liksom det går sånn bap. Ja. At jeg er mye mer fornøyd med meg selv når dagen er omme, kontra hvis jeg liksom ikke har gjort så mye, bare slappet av og sånn. Forferdelig følelse, liksom. Ja. Da får du dårlig samvittighet, og... Ja. Og hvordan er du på ferie? Kan du dra på resort i 2 uker ferie? Liksom? Får du til det? Eller blir du kjeder deg og blir rastløs? Jeg kjeder meg og blir rastløs, ja. Jeg husker det var for noen år siden, så var svigerfaren min. Han var sånn, ville ta med alle barna og kjærester og sånn til Spania da. Ja. Og liksom betalte flybillett og hushelpakka, liksom gønna på da. Ja. Og så var det sånn, og det var jævlig hyggelig. Og så satt vi liksom på middagsbordet sånn, mot slutten av uka da, så bare, neste år tenker jeg kanskje vi kan gjøre 2 uker. Og du bare, kill me! Ja, du begynte å se etter, ja. Jeg var sånn, det er litt lenge, eller? Og, 2 uker hørtes veldig lenge ut. Ja, ja. Og han tok det jo fint, nå var det sånn der, nesten litt fornærmere, så sånn der, når vi har betalt for dere har ferie i to uker, men så var det sånn, det er litt for lenge. Men tror du ikke hans motivasjon er... for han er det jo dødsfett. Ja, selvfølgelig. Han har fylt på masse stim, altså sånn der... Ja. Det er jo sikkert kult også. Det kommer fra et bra sted, men det hørtes mye ut. Ja, så jeg er veldig sånn, hvis jeg har hatt en uke at nå må det begynne, om det skjer noe. Liksom. Ja. Ja.
Så hadde jeg jo liksom første utenlandsferien i Spania med to kids nå i sommer. Ja, og de var, barna dine var ett og... Ett og snart tre, blir tre i november. Og da var det sånn... Etter, I feel for you, man. Ja, men etter en uke i Spania da, så var det egentlig sånn, ja, nå kan jeg tenke meg en uke til. Ja. Fordi da er det du og den lille familien din, ja. På en måte. Mm. Og det er, det merket jeg også nå, kanskje for første gang jeg hadde en sånn ferie i jula, hvor vi var liksom oss. Jeg ikke så god på ferie, så jeg grudde meg litt da vi skulle dra. Men så fant vi liksom gire som gjeng der nede, mm. og det var veldig kult. Det var sånn, ok, men nå, dette liksom vår dynamikk med vår signatur, og hvordan vi løser dagen, og hva vi, ja, det var veldig fint, altså. Ja, så bra. Ja, det hyggelig. Så det kom snikken på, men jeg har generelt vært ikke noe flink til å være sånn, hvis jeg skal på ferie, så er jeg på roadtrip. Ja, ok, det liker, ja. Det flytte på seg, være bevegelse, holde trøkket gående, liksom nye byer, nye steder, det må være liv, eller så blir jeg helt gæren i huet. Ja, du avhengig av liksom ny input og stimuli, liksom. Ja, ja eller være et sted hvor det liksom en sånn litt energisk energi, da. Ja. Være på sånn pen stille av seg i Thailand, eller Maldiven og sånt nå. Tre dager, helt nydelig det, og så bare, så hører jeg den generiske bossa nova-musikken som går på anlegget, av en eller annen sånn der bossa nova-versjon av Love Will Tear Us Apart, eller et eller annet sånt nå, og da bare kjenner jeg at jeg får helt etresapper. Så det som var deilig dag 1, nå er liksom irriterende og spiser deg litt. Ja. Ja, den melka blir sur, ass. Ja, ja. Det er som, den bossa nova-musikken, den er som å holde på rett status som fisk, liksom. Den er, Sånn er det. Men du er 30 og aspirerende stand-up-komiker, holdt på med hele pakka. Hele pakka, ja. Ja. Hva ser du for deg som mål? Er det one man show? Ja, jeg har lyst til å ha, det er liksom det som er målet etter hvert, å ha et soloshow hvor folk har lyst til å komme og se. Mm. Så det er jo liksom, det er jo egentlig alt, jeg vil alt jeg prøver å gjøre, er liksom for å liksom, eventuelt få folk til å komme på stand-up. Ja. Det er liksom stand-up jeg synes er det kuleste i hele verden, liksom. Ja. Åh, du er så heldig som har det, det skal jeg bare si det. Jeg misunner deg, fordi jeg ikke stand-up-komiker. Nei. Altså, hvis du skjønner hva jeg mener, jeg har ikke den der... Så der er det kom. Du kommer litt til å fange den. Ja. Kan ha skilt i ryker. Ja. Hva er det riktige tidspunktet også for at den skal tas? Fordi jeg elsker jo stand-up, elsker å se på, men jeg får ikke til å, den tålmodighet som kreves å stå i samme materie mer enn 3-4 ganger, så begynner jeg kjede meg. Ja, ok. Ja. Men jeg har sett deg på Hangover en eller et par ganger, ja. Når du spiller gitar, ja. Og det er jo jævlig morsomt da, ja. Når du har komponert egne sanger og sånn. Ja. Det er faen meg en av de gangene jeg har ledd mest på Hangover på lenge, tror jeg, var når jeg så deg der. Du hadde en sang om Anna-Elisabeth Hagen, ja. Som var sånn, det var sånn oppriktig gøy, liksom, som, ja, ja, ja. Som jeg koste meg med. Sånn. Det er så kult. Ja, ja det, fordi det kan jeg gjøre, det er mer min sånn kontrakt. Jeg kan gjøre sanger og karakterer og alt mulig sånt nå. Men selv den stand-up-biten som du vet hva det handler om, liksom, det der, du skal stå tynende, du skal ha de samme greiene 150 ganger, liksom. Ja. Tynende, det har jeg ikke tålmodigheten til. Nei. Jeg skal ønske jeg hadde det, for jeg har jo drit lyst til å liksom... Jeg har prøvd det mange ganger og sånt nå, ja. Men jeg blir for rastløs. Jeg er prosessmenneske. Jeg har lyst til å lage nye ting. Så jeg finner aldri den der, jeg har ikke det der, den maratonstaminaen som det kreves å være stand-up-komiker. Men sånn som du har jo satt opp et par sånne teaterforestillinger da, er det veldig ulikt da, men det er samme materiale, men det er kanskje en kortere periode og mer intensivt, og så er det over kanskje? Ja, og så har du, det er jo lengden i det, ikke sant? Det er ofte 1 time og 20 minutter, ja. Så det er så langt, så du må konsentrere deg så grunnjævlig for å spille ut, og så er det ofte da, det jeg har gjort, det er jo absolutt mye stand-up i det, men det er også ofte dramating og utspilte scener og seriøse ting og sånt. Så. Jeg liker den dynamikken at det går, kan være kjempemorsomt, så må vi helt ned og så må vi opp igjen. Det, og jeg tror bare sånn for min indre dynamikk, så kjeder jeg meg hvis jeg bare skal stå i laughs. Jeg må vite at jeg skal inn i liksom, ok, nå skal vi inn i det tunge materiet liksom. Nå skal vi snakke om noe som er liksom alvorlig viktig, og så kan jeg bygge opp igjen. Det er sånn, som et sånt DJ-set da. Jeg liker liksom fast opp til klimaks, og så kan vi gå ned og begynne liksom helt nede med liksom, og kreft, ja, sagt, dra oss opp og så, sånn. Og den formen der, den passer ikke, den klær liksom ikke kvarters, 20 minutters stand-up ting, men det er jo, men det er veldig gøy å gå på, det er gøy å crowdworke, det er gøy å gjøre ting, men den der for å bli ordentlig god, for å bli
dritgod stand-up-komiker. Så det er, et eget gen. Det er liksom noen komikere er stand-up-komikere, og andre er mer karakterer eller visesang. Jeg synes jo sanger kjempegøy. Liksom. Ja, ja, ja. Så det men jeg elsker jo å se stand-up. Elsker det. Elsker deg. Elsker din stil. Ja, men det hyggelig. Mm. For det jo sånn, men du jo veldig sånn allsidig da. Det vet ikke om du alltid har vært det, men det jo liksom, du god, du kan lage låter, spille gitar, det teater, det humor og sketsjer, det filmer, du manusfatter, altså det jo fot i mange leire da. Ja. Så det kanskje sånn også, jeg vet ikke om det sikkert folk som får til det også, men det jo begrenset med kapasitet der også, hvis det skulle vært 100% stand-up-komiker i tillegg, ja. Så det kanskje blitt vanskelig. Det hadde nok gått på bekostning av noe annet, tror jeg. Ja, ikke sant? Det sånn, du har det du har. Ja. Og så det jo sånn, som interessant, ikke sant, med oss, alle oss mennesker og sånt, at du har blitt gitt et eller annet reportar og noen kvaliteter, og så forsøke å finne ut av hva det jeg kan, hva det jeg ikke kan. Og så det jo det jeg kanskje sikkert har holdt på med, da, i nå 23 år, liksom, og forsøke å finne ut av, ok, hvem er jeg? Hvor er jeg, liksom, når er det jeg funker liksom, best? Hvordan skal jeg jobbe for å få mest mulig ut av dette huet her? Hva det jeg skal gjøre og ikke gjøre og sånt nå? Og det tar jo drit lang tid. Ja, ja, ja. Med og da ofte om måten å finne ut av det på, siden det ikke er noen fasit til det yrket vi gjør, ofte å gjøre prosjekter som man ikke liker. Men alltid si ja, ikke sant? Du må være ja. Du må si ja til alt, teste alt mulig. Mm. Og så sakte finne ut at, nei, dette var ikke min kopp med GHB. Men liksom sånn, ja. Men hvordan var liksom, din vei inn i underholdningsbransjen? Var det liksom, gikk du på Vesterdals, var det? Ja. Ja, ikke sant? Og så var det rett da, torsdag kveld fra Nydalen, eller hvordan var det? Var det noe før det, eller? Altså, det begynte med skolerevy, som jeg tror veldig mange hvor har du vokst opp? Ja, vokst på Årnes. Nei. Jo. Kødder du, eller? Nei, så... Jeg har jo hele familien min derfra, vet du. Og har du det? Ja. Åja, det visste jeg ikke. Både min egen familie, som har vokst opp veldig mye rundt her, Haga, Årnes. Ja, åja. Og dama mi, som jo fra Vormsund. Åja! Ja, ja. Ja, det visste jeg ikke. Og har brutteren sin, som jeg var gifta nå i helgen. Jeg bor på Årnes og alt mulig sånt nå, så... Det Badlands, det. Ok, det var jeg klar. Men, men der, problemet der var at jeg tror kanskje jeg hadde liksom lyst til å gjøre sånn revy og sånn der. Ja. Men det var sånn der, det homo. Ja, ja. Men du vet, det faen meg rart du sier det sånt nå, for jeg møtte en dude fra Årnes, jeg var i utviklingslaget til Svigebro, liksom. Ja. Møtte en sånn veldig typisk kul Årnes-dude, liksom. Og han sa liksom akkurat det samme. Han har en sånn, fader, altså, han har inni seg, han vet at han har noe. Ja. Men det er noen sånn drama-ting og sånt der oppe i revygruppen, han er sånn, ah, det sitter fortsatt i det der preget der, liksom. Det er jævlig synd, da. Ja, det er det, for det er veldig sånn der, hvis det var sånn der utvelgelse, sånn der julestykke eller noe sånt, da. Sånn der syk i hul, han kan ikke gjøre, er dum. Men tenk deg det, at den reaksjonære greia der høres jo ut som, det høres ut som hvordan det var på 80-tallet, liksom. Ja. Men det er sånn. Jeg ble så overrasket når jeg kom til Oslo, som du sier, at da var det så stas, da, den skolerevyen. Ja. For altså, min svigebror er vel 28 år yngre, og han drev liksom skolerevy og sånn. Mm. Og liksom, det er jo det kuleste du kan gjøre. Ja, ja. Mens det her kommer sånn, her, liksom, ja. Veldig rar. Sånn, ja, det er så merkelig. Det er veldig synd, da, for det er jo masse talent som bare ender opp med å ikke få full blossom på de tingene der. Ja, ja. Så det er jo... Men jeg tror nok kanskje at... Ja, nei, jeg vet ikke helt. Det er veldig rart. Jeg skjønner ikke det, at det er så... Men, ikke sant? Det er jo sånn... Det er liksom provinsielle, knallhare strukturer og sånt, da. Ja. Hvor det fortsatt er liksom... Det er machokultur, og det er fortsatt gjeldende og sånt, liksom. Og så er det kanskje det at sånn teater og sånt har liksom aldri vært sånn... man må liksom inn til Oslo, kanskje, da, for å få det liksom... Men se på sånn som Hønefoss, da. De har Hønefoss-revyen og sånt. Ja. Men det er litt mer voksent, da. Ja. Men det er jo klart, da, sånn... Det har vel... Det er vel... Det må bare begynne et sted. Noen ja, må liksom... Må. Men så må jo være enige også. Revy er jo litt... Homo. Litt gay. Det er litt gay, liksom. Men det er jo sånn... Men gay, det er digg, da. Ja, ja, ja. Og så er det jo det... Det er jo det gøye med det. At det er jo... Det er show. Og det er... Showbiz er... It's a gaybiz, liksom. Ja, ja, ja. Dritkult. Men det som var, det begynte i hvert fall med da jeg var 10 år, og så jeg var storesøsteren min, var med i en sånn, var lysmester eller noe i en skolerevy.
Og så var jeg og så på det, og så satt jeg liksom der som tiåring og så på den scenen, så skjønte jeg, det det der skal jeg drive med. Det, akkurat det der. Ja, gøy. Jeg husker at det var sånn, jeg tror det som liksom gjorde mest inntrykk var at jeg så en, for da var Alex Rosén i en prime time. Ja. Når det 1990-1991, hvor han smeller gjennom, og da liksom den tids Oscar Westerlin, eller you name it liksom. Han, ja. Bare, han sprenger hele ruta, og for meg, så det sånn, jeg ser plutselig som et menneske mer sånn, det vil jeg være. Det der min energi. Det opplegget der av både liksom punkrock og komikk og galskap og danger, jeg var sånn, ja, men Alex det er det jeg trenger å holde på med. Liksom. Mm. Det er det menneske jeg er. Og da du 10 år? Da er jeg 10 år. Ja, okay. Ja. Og så ser jeg Skolrevy, og så det da en sånn Alex-parodi på scenen som noen har. Men jeg bare, hæ? Så det bare noe som går opp i hodet mitt, at det sånn, ja, fy faen, det finnes en verden der av noe som man kan gjøre dette her, liksom. Og så hadde jeg kjempeproblemer på skolen. Ja. Men jeg visste liksom at hvis jeg bare kom meg inn i revy, for jeg visste at jeg var morsom. Mm. Jeg hadde begynt å skjønne det at jeg hadde timing. Jeg hadde liksom blitt bevisst på den der, fy faen, jeg jo mye morsom enn gjennomsnittet. Ja. Men problemet jo det, ikke sant? Som jeg sier at du får ikke noe, det ikke noe, på skolen du får ikke noe, det ikke noe som heter orden oppførsel og timing. Nei. Det burde du stort sett bare straffa for. Ja. Men jeg skjønte liksom at jeg hadde det på en eller annen måte, og så visste jeg at hvis jeg bare kom meg inn i revy, så ville det være redning. Men så begynte jeg på videregående, og så søkte jeg på revy første året, kom ikke med. Andre året, kom ikke med. Tredje året, kom ikke med. Nei. Ja. Og, da sluttet jeg på skolen. Da sluttet jeg. Hva gjorde du? Ja. Okay, ja, fordi jeg hadde, det var ikke noe vits å ta artium, fordi jeg hadde så mye fravær, og det var bare en i snitt, liksom. Ja. Men jeg gikk på videregående bare for å komme meg med i revy. Ja, for det er det jeg skulle si, så jeg skjønner jo det egentlig sånn, at det liksom, det kanskje det som var motiverende som fikk deg gjennom, ok, den revyen kommer igjen, det gulrotten. Ja, jeg kan holde på. Ja, så blir den fjernet, og så bare, ja. Akkurat liksom. Så da sluttet jeg, og så begynte som telefonselger, som vi alle vil ha vært på et eller annet tidspunkt. Jeg har, alle med respekt for seg selv, har lurt små og mellomstore bedrifter og gamle damer til å kjøpe ting de ikke trenger. Jeg var, faen, jeg solgte strøm på gata, ja. Konge. Konge! Ja, det er respekt, altså, for det som klarer å holde på med det. Men tenk, altså sånn, det er kanskje den viktigste lærdommen å ha, så være selger. Ja. Å fy faen. Men det er bare litt sånn gjennomvondt. Husker du noe forferdelig? Ja, masse. Jeg klarte bare 3 uker. Ja. Og så var det sånn, det her, jeg gikk hjem og så hadde jeg sånn oppriktig hat i meg selv. Ja. Og så sto jeg utenfor store senteret, og så hadde linja hadde fått beskjed om at jeg skulle si, unnskyld frøken, hva har du i stikkontakt da? Tror du jeg hatet meg selv? Så gikk jeg helt uten å kødde, oppriktig og tenkte sånn, hvis jeg møter noen jeg gikk på videregående med nå, så må jeg faktisk skyte meg selv. Sånn, jeg gikk faktisk og tenkte det. Og sånn, det her går jo ikke. Unnskyld frøken, hva har du i stikkontakt? Ja. Og så stopper de og sier, hva? Unnskyld frøken, hva har du i stikkontakt da? Ja, hva skal man svare til det? Og så vil de bare se på deg som du er hundebæsj, og så går det. Ja. Fy faen, så jævlig. Og så var det, jeg tror det mest ydmykende, tror jeg kanskje var, jeg sto utenfor store senter her, og så liksom spørte jeg liksom, ja, liksom, hver man gikk forbi, ikke sant? Sånn, for det var liksom det eneste, man fikk jo bare betalt i provisjon. Ja. Så om det var, du sto der i 12 timer i regn, og solgte et støvdammevogn, så var det 500 kroner du fikk for de 12 timene. Fy faen. Ja. Og så var det liksom sånn der, jeg tror jeg skulle liksom bare ta en pause i 2 minutter, og da går det forbi da en kar med AirPods, og så spørte jeg ikke han. Da tar han ut AirPods da, for han var selger selv, så begynte han å kjefte på meg for at ikke jeg hadde spurt han. Han sa det som viktig i salgsbransjen. Nei, fy faen, det er for en kønn. Ja. Lite asshole. Ja, og jeg bare, jeg har ikke tenkt å selge strøm resten av livet, men takk for feedbacken. Ja. Ja, så det var sånn, da følte jeg var sånn ydmyka. Lite dust. Ja. Ja, det høres som det kjipeste menneske. For hva er... Nei, han begynte bare å si at han var selv og fortelle hvor viktig det er å spørre hver kunde. Og... Lite kødden. Ja. Så han var den første som ville bli spurt av en sånn der... For den gikk med AirPods, liksom. Ja. Hvis du som gjorde det, ser på nå. Piss off, brenn i evig helvete. Du og familien i fremtidige generasjoner falt i. For en rasset og ting. Ja. Ja, det var akkurat sånn. Men altså, jeg hadde skjedd hvis han var sjefen av produktet, liksom. Nei, han var ikke noe med det å gjøre. Nei, han skulle bare liksom, han skulle bare offer en kødd. Ja. En kødden type. Ja. Men vet ikke om, var det sånn i, nå ble det sporet veldig av en sånn her telefonbransjen da. Altid en sånn her, i hvert fall der jeg jobbet, sånn her mellomleder, som ikke er ute på gata selv.
men som liksom ansvarer for salgene, ja. Som sånn overpositiv og sånn her, ja, ja, ja. Ut og angrip dagen, og sånn, sånn sett etter de, sånn at, Jeg slapp heldigvis, du har jo vært i fronten, du har vært i østfronten. Ja, gutta på skaven. Ja. Nei, det mye verre, du har vært i trenches liksom, dette her jo første verdenskrig shit foran i skyttegraven, du jo kjøttkverna, det Bakhmut liksom, dette jo liksom, ja men det det virkelig, de stakkars jæverne som skal gå rundt og om det liksom framtiden våre hen eller strømabonnementet, det jo Bakhmut mukk liksom. Mens da telefonsalgsbiten jo litt, du litt mer beskyttet mot det greiene der. Så da det stort sett, det vel stort sett det at folk liksom, de bare, nei, ha det, liksom. Du bare jobber i en sånn evig negasjon hele tiden, som til slutt liksom bryter henne. Ja. Så, og så merket jeg bare det underhvert at jeg ville bare kødde ringe, og da tulltelefoner liksom, fordi jeg fikk oppmerksomhet, så jeg synes det var gøy. Ja, det gøy, ja. Så jeg satt på og tapet masse tulltelefoner, og så fikk jeg sparken fordi jeg lagde tulltelefoner. Gjorde det? Ja, så jeg føler at det sånn her, det som det som kime til mitt liv, at det jeg har vært god på, som komisk timing, jeg har alltid bare blitt straffet for. Ja. I hele skolen, hvis du var liksom frekkelig morsom, eller hadde en morsom vits og fikk klassen å lese, så ble du satt på gangen liksom. Ja. Og så jobben og sånn også, hvis det var liksom sånn, ja men vi lager kødd. Ja. Jeg hadde bare, jeg hadde ikke helt funnet den hyllen enda, for jeg kanskje så glad og så pris på å ha det nå, at det sånn her, det er så rått å få lov til å holde på med dette her. Ja, ja. For jeg vet hvordan det er der ute, jeg vet hvordan det er. Å måtte være selger eller holde på med noe som du har en jobb du gruer deg til hver dag. Mm. Den følelsen liksom, ikke sant? Du bare, nei, nå kommer mandag snart liksom. Klokka 8 og du skal ta bussen ut i Skøyen og sitte i et eller annet sånn næringslokal der med. Han i mellomlederen og bare, livet suger så jævlig når du holder på med noe som du hater. Ja. Og det rart at ikke flere blir deprimert eller henger seg selv på grunn av sånn jobb. Sånn, at det var sånn, nei, vet du hva, jeg kjøper meg selv for jeg hater jobben min. Mm. Det synes jeg det nesten merkelig. Ja, det faktisk enig. Det noen jeg tenker sånn at du har en enorm syke. Ja. Når jeg ser liksom, i hvert fall i forhold til hva jeg hadde klart, altså, jeg hadde lagt på røret for lenge siden. Lenge, liksom. Ja. Talt. Ja. Men, ok, men det står i hvert fall at det var det, så dumpet jeg ut i tredje klasse, og jobbet som selger da. Jeg gikk rett inn i salgsbransjen liksom, og det var forferdelig der, men så sa mutteren at du skal gjøre ferdig videregående, liksom. Det ikke snakk om. Du skal gjøre ferdig. Og så tvang jeg meg til å gjøre ferdig tredje på Nordstan. Og så kom jeg med revyen der. Ja, ok. Ja. Og de som da var sånne revyinstruktører, eller skrivegruppa, var Tore Sagen, Steinar Sagen, Arne Skreit Knudsen, Håvard Lilleie. Bare folk som har akkurat min type humor også. Så det var sånn, Ålreit gjeng. Veldig kul gjeng. Ja. Og den der, akkurat den der stilen og tonen og alt, så plutselig var det sånn, så fant jeg den gjengen der. Og så begynte det egentlig derfra, så begynte det å balle på seg med sånn, ferdig med revy, og så var det plutselig da sånn Håvard, mye takk til å være Håvard Lilleie egentlig, for han jobbet i U, det var sånn et ungdomsprogram på NRK, og så trengte han liksom statister eller folk til å spille i de småfilmer og sketsjene han lagde, og så tok han inn meg og en annen fyr som heter Geir Annefeld, som har vært redaktør i Dagblad frem til inntil nylig. Ja. Så kom vi liksom inn der, og da var det en så var det en regissør der som heter Magnus Martin, som jo nå internasjonal mega rå regissør, men som da var i sin spestart. Men som plutselig møtte oss og var sånn, ja, men dere var kule og hyggelig å jobbe med, og var ok på dette her, liksom. Og så kom man med noen prosjekt, nye prosjekter han lagde, og møtte noen folk der, og så begynte ballen å rulle. Og så prøvde jeg å søke på teaterskolen, tenkte at det var riktig vei å gå, men da jeg så rotet det, så jeg kom 2 uker for sent i opptaksperioden. Jeg hadde brukt 2 måneder å øve på sånn monolog, og så hadde jeg blingset på datan. Jeg er forferdelig dårlig på datan. Så da fikk jeg ikke prøve med der, og så ble jeg så sur, for jeg synes de var så rasshøl ned på der. De var så, jeg var liksom, ja, men kom igjen liksom. Jeg har åpenbart gjort en feil. Jeg har sett feil på datan. Jeg trodde det var 21. Nei, jeg trodde det var 12. Jeg trodde det var 21. Jeg har litt sånn talldysleksi liksom. Og de bare, nei, men du får ikke lov til å prøve det da. Så bare, ja, men det er jo masse tid og rom. Jeg har øvd i 2 måneder. Nei, men det er sånn der. Vi har en streng linje. Så bare, nei, fy faen. Da ble jeg så obsternasig på det. Ja. Jeg har ikke lyst til å være en del av et sånt miljø. Jeg har lyst til å være et sted hvor det er liberalt og kult. Ja, ja, ja. Og så hørte jeg om Westerdals som skole igjen. Jeg jobbet i byen som bartender og sånt. Nå hørte jeg om det, den skolen der. Og bare, ok, shit, det er jo akkurat det jeg vil gjøre. Og så kom jeg inn der. Og så var jeg så heldig å da komme i samme klasse som Sigrid og, eller samme miljø som Sigrid og Henrik og Else og Martin, eller ja, hele den gjengen vår da. Mm.
Og så hadde vel alle vi bakgrunn fra, vi var så like alle sammen. Alle hadde liksom, ingen var flink nok til å komme inn på teaterhøyskolen, men syntes det var gøy å lage sketsjer og humor, og hadde søkt der, fordi det var egentlig det nærmeste som liksom passet vår sånn stil. Og så begynte vi å lage sketsje, et sånt undergrunnssketsjeshow ved siden av studiene, som het Blymanda. Ja. Da vi var liksom 21, 22... Det har på Crap vært... Ja, Crap, ja, vi har det en gang i år enda. Ja. Mm. Men det begynte da som et sånt prosjekt for studentvennene våre, at vi lagde første mandagen i måneden, så satt vi liksom hele helgen og skrev, og så hadde vi et sketsjekveld liksom, på mandag kveld og lagde sketsjer og karakterer. Ja. Og i starten så var det 15 stykker som var der, og så neste gang var det 20, og så var det 25, og så ble det 30, og så bare vokste, helt til det plutselig bare var... Det var stappa fullt, liksom. Vi måtte bytte lokal og hadde sånn... Jeg husker at vi på det meste hadde... Jeg vet, det var 650 stykker. Ja, det er rimelig vilt. På, liksom. Ja, det var helt sjukt. Ja. At vi bare sto med dumme parikker og sketsjer. Ja. Så det var da vi begynte å skjønne sånn, ok, dette her er vi jo... Dette er jo ikke noe annet. Og så begynte TV-bransjen å oppdage det, så da var det en sånn... Da var det vel litt sånn bud... Jeg tror både Seafood og da Feel Good... skjønte at den gjengen her går den og fermenterer og gjør noen TV-ting ut da. Ja. Så da tror jeg det var liksom, de skjønte det på likt, og så ble det liksom dragkamp mellom de, og så var det en litt sånn rotete greie, hvordan det endte opp, men da ble det vel i hvert fall, da ble det til Torstøy Kløy for Nydalen da. Mm. Og så var det mye lok og klønn der i start, men så vokste det liksom etter hvert, og så ble det liksom til. Og så har jeg ved siden av det, jeg synes den skuespillbiten er jævlig spennende også. Jeg synes det er skikkelig kult å holde på med, for jeg føler meg ikke noe flink i det. Nei, okay. Som komiker tenker jeg sånn, ja, men nå, jeg har liksom, jeg har funnet min ramme, jeg vet hva jeg kan og hva jeg ikke kan. Ja. Men skuespillerbiten er sånn der føler jeg liksom fortsatt at jeg har veldig mye å lære, at jeg er veldig usikker, at det er sånn helt tiden ting å plukke opp og få til da. Ja. Det er så gøy å holde på med det, for det er så vanskelig. Det er givende å gå på audition og ikke få rolle. Det er fortsatt et game som jeg synes er skikkelig, skikkelig kult. Fordi du er jo del av en av mine største skuffelser i TV-bransjen. Mm. Når det ikke kom sesong 2 av Nobel. Åja! Ja, jeg elsket sesongen, og synes den var så bra. Så jeg liksom bare, så tror jeg oppdaget den litt sent, kanskje. Mm. Så jeg husker jeg begynte å søke bare når kommer sesong 2, og så skjønte jeg liksom det aldri. For jeg vet ikke hvordan du synes om det prosjektet, men jeg var sånn veldig fan av det. Jeg synes det var veldig, veldig gøy. Ja, det var et helt fantastisk prosjekt å gjøre. Ja. Det er jo sånn, en ting er jo da liksom, sluttresultatet av en produksjon, men jeg har vært med på noen sånne produksjoner, Nobel og Kon-Tiki og denne filmen repriset Joachim Trier. Ja. De tre har vært veldig sånn spesielle fordi det har vært en casting av guttegjenger, eller liksom som de har satt sammen et boyband av et team da, om det er et militærlag, eller om det er liksom en dysfunksjonell vestkantgjeng, eller liksom da en flåtegjeng som skal på flåtetur. Men det settes sammen et lag av, i dette tilfellet gutter, som skal være bestevenner. Mm. Og det blir man jo da automatisk. Ja, ja, ja. Fordi det da, de har satt sammen perfekte komponenter for å få en gjeng til å funke. Så ikke bare er det at du er på en, liksom, en skikkelig kult TV-produksjon, men du får jo også en sånn, du blir sånn Band of Brothers-greie, ikke sant? Ja, ja. Så når vi, altså sånn der, den Nobel-gjengen, eller Pris-gjengen, eller Kon-Tiki-gjengen, det er jo sånn, vi er sånn små familier som har en helt sånn, det føles som, jeg var ikke militære, men når vi møtes og snakker, så er det akkurat som jeg ser sånne militæringgutter sitte og prate om. Ja. De samme historiene forteller de samme historiene gang på gang på gang på gang på gang. Mm. Så det er den sosiale opplevelsen av det er så utrolig kul å være med på, liksom. Ja. Og så er det selvfølgelig stas opp, så er det løper og løper, og det er kredd, liksom. Ja, ja, ja. Og så får du masse spenn. Ja, for det er jævlig fet jobb. Ja, ja, det er det kuleste som finnes, det. Ja. Men sånn, det, som er litt, jeg tenker er litt interessant, sånn når du... I Nobel for eksempel da, hvor du er da liksom spiller en FSK-soldat som er litt ute på oppdrag, er det sånn, hvordan er det liksom hvordan er du forbereder deg til en sånn rolle? Er det... Jeg gjør mye research da, ja. Henger mye med folk, møter mennesker som jobber som det. Mm. Så i tilfelle med Nobel så var vi jo veldig heldige å ha med en operatør, eller tidligere operatør, som var liksom vår sånn konsulent, fyr som heter Runar. Et beist fra Brønnøysund, som var vår, som vi hang med kjempelenge før, og han var med hele tiden underveis, og ble en del av produksjonen også. Så det var jo da, og andre operatører, og møte forskjellige operatører og sånt nå, og se hvem, og det er vel sånn jeg, for å ta litt fagpraten av det, jeg har ikke gått på noen skole, jeg har ikke noen metodikk, jeg har bare lært meg noen ting underveis, noen autodidakt-type, men det jeg har lært meg er at det er,
jeg forsøker å gå mest mulig inn i et miljø, og så forsøker jeg å finne ut hva det alle disse menneskene har til felles. Hvor ligger fellesnevnerne for disse folka, både sånn psykisk og fryktmessig og prestasjonsmessig, er det mønster som går inn i alle? Og det har jeg sikkert lært, det ville sikkert vært veldig lett for deg også, fordi som komiker er du så innmari vant til å obdusere, analysere. Hvis du står på scenen og crowdworker, og så sitter en gjeng fra PricewaterhouseCoopers der, som konsulenter, ja. Klarer du umiddelbart på et nanosekund å komme med en eller annen vits som du vet funker for alle de? Ja, ikke sant? Ja. Ikke sant? Mm. Så du har en enorm kunnskap som hele tiden går og samler opp om grupper, menneskesegmenter. Så jeg tror at den evnen der til å forstå hvordan disse menneskene er, og så etterape det, for det er jo det man egentlig gjør, så bare hermer man etterpå, ja. På best mulig måte. Det er jo det skuespiller ja. Herming. Ja, ja, ja. Det er veldig, det er veldig enkelt sagt å herme litt. Men nei, det er god, det er avansert herming da. Ja. Går inn og så er det jo herme på best mulig måte, og selvfølgelig de der skuespillerklisjene med at du går inn og finner ting, du finner erfaringer innen deg selv som du så kan overføre til noe annet. Liksom. Ja. Sånn. Jeg har ikke mistet noen barn, men jeg kan gå inn og tenke på triste ting som har skjedd i mitt liv som jeg kan klare å liksom hente opp for å liksom skape den samme, liksom. Prøve å treffe de samme tingene i magen da. Er det slitsomt for liksom mentalt å liksom måtte hente ut sånne vonde ting, eller er det liksom innforstått med at liksom det er en periode jeg gjør en jobb, eller hvordan? Ja, det er både og. Jeg har ikke sånn jeg merket det. Jeg har hatt en gang, og jeg merket det skikkelig, skikkelig, skikkelig. Men jeg tenkte ikke på det. Jeg er litt sånn, jeg synes det fort beskjed å gjøre dette, og høre sånn, det var veldig tungt. Selvfølgelig er det kjempetungt, jeg skjønner det, men Det er ikke tyngre enn å stå foran Storosenteret og forsøke å selge strømabonnementet i november, ass. Det er det ikke. Nei. Det er det faen ikke. Nei. Og derfor blir jeg litt sånn, jeg synes det er veldig stas med det er gøy å lære fag og sånt, men sånn skuespillerprat, liksom. Sånn selvhøytidlig prat om hvor krevende det er, liksom. Det er mer krevende å stå på provisjonsbasert arbeid og forsøke å få folk til å liksom bytte mobilabonnement. Ja. I julestria i Novembergaten. Det er tungt. Ja, det er tungt. Tror jeg kanskje at jeg har en sånn, jeg vet hva tungt arbeid er. Ja, det er sikkert veldig sunt da, med din vei inn i det her, at du gikk et par omveier og gjorde liksom at du kanskje får en sette mer pris på det når du først kom inn i gamet da. Ja, og så vet du hvor. Ja, vet. Du vet hvor heldig, du skjønner hvor heldig du er. Ja. Fordi verden der ute er, det er veldig mye dritt. Mhm. Men jeg har hatt noen sånne runder som jeg erfart underveis, og det var kanskje særlig da vi lagde Ingenting og Lea. Ja. Har du sett den? Ja, ja. Kjempefan. Ja, takk. Ja, ja. Tusen takk. Mm. Da vi skulle spille inn de scenene hvor jeg ligger i senga og dæver, ja. Så var det da, da hadde vi en hel dag på et sånt sykehus nede i, ikke Ukraina, men i Litauen, hvor jeg da liksom en hel dag, hvor jeg ligger bare i en seng hele dagen, og så er jeg bare, vi spiller igjen og igjen og igjen, så er det liksom scenen at jeg ånder ut og dør og holder på å være liksom helt på sånn, på avskeden liksom. Og så er det klart, og det, ikke sant, så er det sånn, da ligger jeg hele tiden, og jeg skal bare være trist, jeg skal bare være vondt ting, så jeg ligger hele dagen og henter opp ja. Det verste som har skjedd meg gjennom mitt liv, da. Mm. Jeg henter opp alle mine grusomme ting jeg har vært igjennom, jeg henter opp liksom Utøya, igjen og igjen og igjen og igjen og igjen, for å klare å treffe, jeg husker sånn her, det er min, en sånn kilde som på en måte, som er en sånn, som er helt sånn forferdelig, som jeg virkelig kommer i kontakt med det aller vondeste, er å tenke gjennom det scenarioet hvor ut på Utøya, når de hjelpearbeidere kommer, og alle mobiltelefoner går og ringer hele natta. Ja. Jeg går inn i det, igjen og igjen og igjen, for å liksom bare få ut vonde ting. Og så har jeg ligget der da, liksom i 12 timer, og egentlig bare liksom gravd meg selv så langt ned i alt. Ja. Og så skal vi liksom, og så er vi ferdig, og så er det ok, it's a wrap, ja. Ok, skal vi sikkert ta en øl i lobbyen, og jeg er som, jeg er ute og sånt nå. Og så merker jeg i løpet av kvelden at jeg får en, da fikk jeg en kjempereaksjon på det. Et eller annet som skjedde inni meg, at jeg bare, jeg brøt ganske sammen av det. Og da selvfølgelig, men det som jo var flaks da hadde jeg jo liksom Sara Korami og andre skuespillere som jeg kunne gå og snakke med en gang. Jeg skjønte ikke hva det var, jeg bare, faen, jeg knekker liksom, jeg vet hva som skjer. Og de bare, ja, men er du dust i huret liksom, selvfølgelig knekker du. Du må debriefe, ja, og ligge 13 timer nå, men det har ikke jeg lært, ingen har lært meg noe debrief av. Jeg ble bare ute og drikke jelly shots, jeg. Ja, koser deg. Så sånne ting er jo, så lærer man det da, etter hvert at det er, at det, sånne ting kan, det kan være, men samtidig, det er jo ikke, det er ikke krevende, det er bare litt... litt pain akkurat der da. Ja. Jeg ligger til en seng, som du kan se på det på to måter.
Ok, du har ligget i en seng og, og bare ligget og vært trist i sånt nå. Eller, hva var jobben din i dag? Jeg lå i en seng i 12 timer. Det var det jeg gjorde. Jeg lå i en seng. Så den, den, det, det, det må man tenke på når du liksom sånn der, ok, det finnes alenemødre der ute som har tre unger og to jobber. Som står opp og jobber og holder på. Og som, altså sånn, og det, det det jeg tenker på liksom mm. at med en gang det, jeg, det dukker opp noen form for liksom sånn sutring liksom som jeg må bare tenke på Charlotte som 29 år og har som og ikke har lappen og har to jobber liksom. Man får man har jo liksom hørt det sånn veldig sånn i hvert fall føles sånn veldig amerikansk sånn popkulturfilm er veldig sånn der, det alenemor som har to jobber og tre barn mm. og så før man, jeg tror liksom ikke før man får barn selv at man skjønner liksom det greia der ah, fy faen. For jeg bare, ikke at det noe fare for at jeg og samboeren min skal gå fra hverandre men jeg tror vi bare kommer til å holde sammen og uansett, ja, for det ingen som orker å være alene, nei, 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 nei. Alene med, nei, nei, nei. Med de barna der så det en motivasjon for å få der ja, så, ja det helt insane ja, det helt det helt sjukt hvor mye det liksom krever, koster, er. Men nei, så det mitt liv, og så det, og nå, som jeg synes gøy, at nå har jeg jo blitt mer og mer glad i skriving, da. Det sånn, ja, for sånn, sånn, du er hentet fra Netflix, det? Eller du var tidligere. Ja. Det, pågår det fortsatt? Eller? Nei, det jeg ferdig med nå. Du er ferdig med det ja, nå, ja. Så det men det i hvert fall den der, bit med å forstå skriving, skrive ja. Tunge ting, skrive lange dramaserier, være liksom sånn der, forstå hvordan det ting der, jeg, lyst, jeg synes det spennende å skrive liksom sånn, og bli eldre, mm. og få mer kjøtt på bein og fett på nerven, og liksom få andre historier jeg har lyst til å fortelle da. Ja. Men det jo liksom, ikke sant, alt begynner med den første vitsen du lærer deg, ja. Og så blir den vitsen lengre og lengre, og så blir den vitsen kanskje liksom går den over en litt annen form for dynamikk, og så blir den større. Men jeg, det egentlig bare liksom, jeg føler at jeg egentlig bare forteller den to tomatevitsen, bare at den blir mer og mer avansert. I 3D-sjakk liksom. Ja, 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 ja. Men det er det i bånd, ass. Det er treaktstruktur som liksom bare strekker seg lenger og lenger og blir mer og mer komplisert, egentlig. Ja. Så jeg håper jo at det er, at det går an å bare gjøre akkurat det jeg gjør nå i Og det sånn, og jeg har bursdag i morgen. Åja, oh, sånn, gratulerer på forskudd. Ja, takk. Ja, ja. Og det liker jeg, det sånn en liten refleksjon jeg prøver å gjøre hver, når jeg har bursdag, og se tilbake, gå tilbake på sånn Facebook min og sånn, hvor var det for 10 år siden? Ja. Og det som jo veldig deilig, at jeg kan gå tilbake, så kan jeg se, jeg gjør faktisk akkurat det samme nå, som jeg gjorde for 10 år siden. Ja. Samme energiens ny, altså sånn du møter, det liksom samme sånn her lysten til å gjøre ting, bare at det forandret seg litt da andre måter å liksom gjøre det på, men det egentlig akkurat det samme, og det håper jeg sånn om 10 år også, og om 20 år at du ser tilbake bare ok, nå jeg 63, jeg holder fortsatt på å være ute, spise middag 3 ganger i uka, møte dødskule folk og skrive på noen prosjekter og grinde for å prøve å få til noe som ikke er helt sikkert at det blir av, det er usikkerhet og plutselig er det en måned hvor du er liksom litt økonomisk sånn, shit fader helvete, nå har vi blakket begge to, ja. Og plutselig er det 200 000 på bok som du ikke visste hvor du kom fra. At det der, det livet der er så givende, fordi det er så uforutsigbart og skummelt. Ja. Det liker jeg. Ja, ja, for jeg kjenner meg litt igjen, for jeg har liksom vært, jeg har liksom gjort heltid stand-up siden januar. Ja. Bare stand-up, og liksom har tatt permisjon. Da tok du grepet med å være sånn, nå går jeg all in på det, liksom. Ja, for da var det sånn, da kom jo, hadde barn nummer to akkurat kommet ut. Og så studerte jeg juss. Nei! Jo, så jeg hadde liksom 1,5 år igjen av juss-studiene. Så jeg har liksom tatt permisjon derfra da. Fordi da satte jeg meg bare med sånn her Excel-ark, og så bare sånn, ok, hva har jeg de neste 4 månedene jobb? Mm. Ok, men det her går jo. Ja. Wow, ja. Mucho respect. Det synes jeg er så fett å høre. Ja. Shit, ass. For det var, men jeg tror også det var kommet til et punkt der, hvor det var sånn, det var liksom full trøkk 18 timer om dagen da, mm. med liksom sånn fra kids morgen til skal du studere just, så skal du gjøre stand-up på kvelden. Oh. Og så det var liksom sånn der, jeg skjønte egentlig slutten på desember, mm. må liksom gå forbi Akerskjær da, hva faen, så var det fristende ut. Liksom, ja, her må vi gjøre et eller annet. Så da satte jeg meg og så bare faen det her. Og så har det jo på godt da, så, det er så rått ja, så det er liksom sånn der. Men det har jo vært noen måneder sånn der,
nå må det komme noe jobb her. Men props til samboeren din også da, som har latt deg, fordi jeg kan jo tenke en situasjon bare sånn, du dust liksom? Ja, det er ikke det, nei. Det er den trygge havnen her borte vi skal satse på. Ja. Men da hadde jo du endt opp med å bli ulykkelig. Ja, det akkurat det. Jeg tror hun veldig sånn, for å gi henne litt skryt da, at jeg tror hun ser jo hvor... Hvor mye jeg har lyst til å gjøre det og at det gjør meg glad og så det sånne småting på veien som bare, som sikkert var for deg i starten og det sånne småting som skjer som du, jeg på vei, det går riktig retning der det, du kan måle det som målbart ja. Og så det så spennende og så det sånn den energien der å faktisk stå opp og jobbe mot det du gjør nå versus hvordan det å stå opp og jobbe i et selskap som du ikke kommer til å bli partner i Nei. Den energien der liksom det og så få og så går det og så får man det til. Og så det sånn så det karpe manualen da at det det beste landet i verden å mislykkes i liksom. Vi for vi forpliktet til å ta den sjansen. Og det altså det er jo det er nesten galskap å ikke gjøre det. Men samtidig det å klare å gjøre det valget der i en alderen du i nå med kids, med familie og alt mulig sånt nå, når en del av hjernen din sikkert trygghetssøkende og tenker hvordan skal vi forvalte absolutt, ja. Men faktisk tørre da liksom gjøre den andre der, det jo liksom jeg føler at akkurat det du skisserer der det alle sånne coacher og motivatorer står og prater om at alle bør gjøre det liksom ja, sånn er det og der også det sånn, noen gjør det noen, det Nike-reklamer liksom du Nike-reklamer og det jo, og det er helt, helt rått, og det veldig spennende å se sånn. Det blir veldig spennende å se, ok, om 2 år, når du ser tilbake, og så 3 år og 5 år. Og så har du alltid, du vet jo at du har et, du har jo en plan B. Ja, absolutt, ja. Så du jo, jeg liker jo det også å være, jeg ikke noe fan av å være daredevil, at du bare kaster deg ut til noe. Jeg liker å ha en sånn, du må være smart og pragmatisk, liksom. Og vite at du kan alltid sette, gønne gang et studielån igjen, og gjøre det ferdig, og bare, ja. Men nei, det synes jeg veldig kult, ass. Ja, men det er hyggelig å høre. Og så det jo veldig, men så det spennende, sånn, jeg lurer veldig på hvor du ender opp, hva som blir ditt domene, hva som du etter hvert liksom finner din, ok, dette min signatur, dette min overskrift, da. Ja, sånn, ja. Hva du, blir du han, blir du liksom en just stand-up komiker, kommer du til å finne et eller annet info, eller så det noe sånn rettferdighet, hva blir, hvem nei, det, du det, blir? Nei, jeg tror ikke det, at det noe sånn jeg tror liksom ikke jeg hadde lyst til å være sånn, en sånn juss stand-up-komiker. Det har jo kanskje vært lurt for sånn her særpreg og sånn, men det var alltid sånn her, jeg synes alltid det var sånn her fascinerende sånn i fadderuka på jussen og sånn. Når jeg hørte liksom folk fra, veldig sånn her klassisk sånn her folk fra Oslo Vest da, som begynte på studier og var sånn her, jeg skal jobbe med menneskerettigheter og hjelpe sånn. Mens jeg kom fra årene, så var det litt mer sånn, jeg skal jobbe på Kongsberg-gruppen. Ja. Jeg også. Ja, selvfølgelig. Jeg skal jobbe for NAMM, jeg. Eller Blackwater. Ja, akkurat. Og det er jo, ikke sant, du er jo kommet sikkert fra lavøkonomiske eller mellomøkonomiske familier. Ja, det er helt riktig. Mens da, hvis du kommer fra privilegierte familier, så selvfølgelig har du råd til å jobbe for idealisme da. Ja. Er ikke det den gode gamle klisjeen at man sier sånn, de rike kjemper for ære og de fattige kjemper for penger. Ja. Det man kjemper for det man ikke har. Ja, ikke sant? Ja. Det er fint, sitat. Det men som sånn her, ja, men det går litt i det. Nei, men, det ikke sant? Det jo, det bare, det jo det veldig mange forferdelige milliardærer som blir filantroper på sånne eldre dager. Ja, ja, ja. Det jo klart hvis, når du har smuglet mennesker og våpen i et par ti år, så er det greit å gi noe til klima på slutten. Er ikke det deilig sånn? Ja. Tømmer, støvsugd havet for fisk og ødelagt alt av marinbiologisk næring, og så begynner man, så bygger man et havesenter når man 65 liksom. Ja, home free. Home free. Ja. Men jeg er fan av det også, jeg. Ja, ja. Det er bedre enn ikke. Jeg tror jeg hadde gjort akkurat det samme selv, jeg. Ja. Det er veldig sånn her, jeg var veldig liksom, klar på at nei, altså, jeg jo ikke her for å... Nei, vi er tek opp stigen. Ja, ja, ja. Altså, sånn der, det, men vi fra The Gutter. Vi er jo vokst opp i suburbs. Man vant til å... Vi har vært telefonselger, liksom. Ja. Altså, de får... Nei. Det ikke noe jurk eller jussbuss og sånne der hjelpe de der... De stakker. Nei, de får... let them burn, man. Ja, jeg helt enig. Men, kult da, men klarer du liksom å se noe sånn, fantaserer du om, ser du, visualiserer du liksom det showet eller det som ligger foran deg, har du begynt å leke med den tanken eller?
Nej, så det är lite mer sån att jag prövar liksom nå liksom komma upp och fram för det jag kunde ha gjort en timme standup nå, men det är liksom ja. Inte den jag tror jag för det första hade det blivit den timmen jag hade haft lust att göra. Och så har det blivit sån här jo jag kan tvinga alla jag kan säkert sälja ut nya tre gånger och tvinga ja. Alla jag känner och så kommer det kanske nog på grund av podcasten. Ja. Och sånt men det blir liksom inte det. Det är liksom inte det jag har lust till. Nei. Så egentligen kunde bynt sån här begynte liksom å fasten, eller begynte å tenke på ok, jeg skal gjøre det soloshowet mm. Det veldig mer, litt mer sånn at jeg har lyst til å akkurat nå jeg en sånn fase hvor hvor jeg har lyst til å prøve å produsere, se på en bit som liksom en det blir veldig nerd å kalle det stykke da, men jeg skjønner hva jeg mener, ja, ja, ja. At den skal bli så bra som mulig ja, ja, ja. Så fintuner du den og så ja. Tar du den 200 ganger og så plutselig så sitter den For da skal vi gjøre en Jørnis da, skal ha satt i gang som grei, så nå, neste uke mm. skal vi filme en sånn der, lage en sånn der mini-special for meg, ja. Hvor vi da skal filme, jeg skal gjøre stand-up på tre forskjellige steder i Oslo på en kveld, ja. Og så plukke ut det beste fra, så det blir Oi, kanskje sånn 25 gøy. Minutter, for å vise liksom, for det veldig mange som veldig sånn, ah, det stand-up-komiker, de på latter. Altså det bare latter. Men prøver liksom å vise en sånn der, en kveld i Oslo med stand-up. Mye har skjedd de siste fem årene, ass. Ja. Det er jo helt, det er så rått. Ja. For hvordan, nå det, hvordan funker hierarki, altså sånn, hvordan det er, hvis du, hvis jeg en 18 år gammel gutt, som kommer til deg og spør, hvor begynner jeg? Hvordan det liksom det hierarki eller klatrestigen funker nå ja. I disse dager? Nei, det jo, nå det jo sjukt mye sånne småklubber i Oslo. Ja. Det du kan jo, jeg tipper deg, 14-15 steder. Litt. Så du kan jo gjøre, du kan jo fort, hvis du har et treffe bra på en uke, kan du gjøre stand 10 ganger i uka i løpet i Oslo. Wow. Ja, så det veldig, veldig mye sånne små klubber rundt på Grynløkka, det her på Torshov og sånn. Mm. Men det veldig sånn klassisk inngang om man tar for eksempel et kurs gjennom reist av Comic Club da, ja. Som datteren til Hagen og Josefine. Ja. Og så liksom står rundt på alle de stedene og foran seks stykker og har lyst til å ta livet ditt mm. i en liten periode. Ja. Og så kommer det liksom opp og får kanskje stå på... Få prøverøret da, datteren til Hagen. Ja, for nå det ikke bare å komme inn på prøverøret. Sånn var du før, da var det, kunne du alltid komme inn på prøverøret. Det funker ikke lenger. Nei, det ikke sånn... Nå det neste, så prøverøret nå, det kanskje latter var for 10 år siden på en måte? Eller mer enn det, som du skulle ha begynt, at det var sånn... Du måtte jobbe litt, liksom, men, du, men prøverøret fikk du alltid stå på. Ja. Og så var det liksom sånn, så var, ja, jeg skjønner. Ja. Så nå det mange som bruker ganske lang tid på å komme inn på prøverøret. Ja. Og så det jo Njø da, som liksom jeg synes jo veldig glad i Njø. Altså det jo... Men Njø ja, ikke sant? For det har sin som, men det enda vanskeligere? At det en litt sånn mer sånn elitistisk gjeng, liksom? Eller? Ja, men det jeg føler jo at de har vært veldig sånn åpne og tatt imot, i hvert fall sånn de nye som kommer opp nå på veldig... Det er her jeg står mest, for eksempel, ja. på Njø. Men da har du blitt en del av litt det miljøet. Det liksom comedy-seller. Det blir en gjeng. Jo, da, det blir jo det her. Ja. Det jo liksom, det jo et eget, en litt egen gjeng på Nya, det kan du si. Men jeg føler liksom at de linjene, veldig før da, når Nya begynte, mm. så var det sånn, her Nya-gjengen, de står på Nya, ja. Og så latter-gjengen, de står på latter. Ja. Mens nå føler jeg liksom at folk, det jo noen som bare står på Nya, noen som bare står på latter. Mm. Men jeg føler liksom at de linjene litt mer borte, at folk står overalt. Ja. For det var jo en sånn, hvis jeg husker riktig, så var vel det var litt sånn kniving-kriging på et tidspunkt. Det var sånn, du måtte velge litt. Ja, okay, det, var litt ja, sånn, ja. Det var litt sånn, det var det mafia-familien i New York, liksom. Det var litt sånn her, ja. Enten så du liksom del av Krantz og Co, og da må du være litt lojal mot det. Ja. Men det har kanskje nå blitt litt mer... Jeg tror kanskje det har blitt litt mer vannet ut, i hvert fall. Det har aldri vært noe problem å stå på både latter og nyhøen, i hvert fall ikke til jeg begynte. Nei. Så var det sikkert litt, jeg har jo hørt historier fra før min tid, ja. Hvor det var litt mer sånn, ok, men nå har du fryst ut. Ja, ja, jeg husker det. Ja. Jeg husker det var liksom folk som var sånn, nei, nå du får ikke være der og sånt. Nei. Jeg synes det, jeg liker jo sånne ting også, jeg liker at det litt sånn, det skal være litt og... Ja, at det litt, sånn, litt krig, ja. Sånn territorialt og at det litt, ja. Du må velge litt sider og det liksom, det gjør jo noe med et eller annet ja, ja. Men ok, og så det da og så kommer man til prøverøret og ting, og så begynner man bare etter hvert å komme inn i en eller annen sånn en leader, et B-lag eller A-lag ja. Ja. Si andre divisjon da. Andre divisjon, ja. Og så det liksom bare å jobbe seg opp, altså hvis du tenker elite, hvis du setter det i fotballterminologi da, ja. Så er det som jeg føler hvis du tar elitserien da,
så det liksom sånn de som reiser rundt med populære soloshow da. Ja. Det sånn Sigrid, Jonas, Dag, Jonas. Ja. Nilsi, ja. Martin, Lars, ja. Og Jørnis og sånn. Du satt, du har eller du vet at du kan ta nesten en runde når som helst. Da, du har ja, folk kommer. Ja, ja. Ja, ikke sant? Ja. Jeg skjønner. Så det liksom bare den, det tar jo tid da, i hvert fall sånn. Det tar jo jævlig lang tid. Ja, det gjør det. Men det jo gøy å tenke, det jo gøy å vite også, for din del, å vite det at du kan jobbe I et 10-årsperspektiv. Du trenger ikke å få panikk hvis du, det en bonus hvis du på, har kommet deg langt I løpet av 5 år. Ja, men ja. Antageligvis så må du tenke kanskje 7 år før du, før det vits å liksom virkelig se for seg resultatene. Ja. Du må tenke, altså sånn du, det ikke, det, dette et lang, det et langt, langt, langt game. Ja, så det mindre sånn, kanskje hvis man får en am på et eller annet program eller noe sånt da, ja. Hvor det blir sånn kjempesuksess, typ ja. Sånn ta Flatseth på Ikke lov å le på hytta da. Ja, som liksom over natta liksom bare alle går rundt og skriker hvem som har størst hits på en måte. Ja. Han, men tenk deg, han hadde grindet ganske lenge. Ja, ikke sant, det akkurat det. Ja. Ja. Så du har, og det jo, det jo vel kanskje litt sånn, det jo en superfordel å ha fått liksom sånn, vite at i det det smeller, ja. Så har du noe å komme. Ja. Sånn, det var sånn, da det breaka for Flatseth, så var det sånn, han visste jo liksom at, jo, men jeg skal klare kapasiteten til å skrive et eget show og sånt nå. Ja. Mens for deg, la oss si at du plutselig I morgen hadde blitt bang, så hadde det kanskje vært for prematurt. Ja, det tror jeg. Når da TV2 ja. Kom og sa, du, vi vil at du skal lage noen egne greier, og så hadde du gjort det, så hadde du antageligvis kanskje ikke blitt så bra som det ville vært hvis du hadde ventet 3 år til, ja. Eller 5 år til og sånt nå. Det helt enig, for jeg litt fan av det at, når man først får muligheten at det en fordel å være klar for den. Ja. Da kan jo, så ikke døra lukker seg, du kommer inn og så blir sparket rett ut igjen, liksom. Det ganske kjipt. Det mange ja. Av de som ja. Har blitt tatt opp for tidlig. Mm. Og det jo en sånn, det var noen som snakket om det, at det fordi det så få, eller færre jenter I bransjen, så det mange av de litt for unge som sånn, dere skulle fått lov til å marinere noen år til før dere liksom fikk den. Lek. Ja, for det blir veldig sånn at man gjør det bra litt på stand-up, og så rett på prime time ja. Og så skal man kanskje gå, og så får man ikke gjort stand-up da, så skal man tilbake på stand-scenen der folk kommer for å se på det. Ja. Det må være sånn veldig vanskelig. Jeg vet ikke om vondt riktig, men det var litt vanskelig at folk nå folk for å se på ja. Deg utøve kunsten, så har du kanskje ikke gjort det på lenge da, for du har liksom konsentrert deg om TV og så. Mm. Så det litt sånn der evig runddans til grønne. Veldig. Men det som gøy game med et sånt type game også, at det jo, det et game. Ja, det det. Det et game med usynlige koder og regler og måter og abstrakte, liksom, sånne abstrakte rammer for hvordan det skal gå til. Og de usynlige. Og hvordan får de til? Du må lære deg det. Ja, ja. Det veldig gøy. Det usynlige regler. Det kjempespennende. Men hadde du et sånt øyeblikk, bare sånn, ok, nå det medvid for Williamson, nå har jeg klart det. Var det liksom når Torsakvill kom på TV, eller var det vært noe etter det? Liksom, nei, hvor? Egentlig ikke, for det var, så, det var en veldig, det var en hele sånn kjempesmell tilbake. Åja? Oh, ja, ja, ja. For vi hadde jo da, vi hadde bygget oss opp over veldig lang tid til å bli liksom et superundergrunnshow. Og da vi skulle gå over til TV, så tenkte vi, ja, men her det bare å spasere inn og få folk til å le, liksom. Og så var det terningkast 1, og alle hatet oss. Så vi satt der bare og var helt sånn, det var bare dritt I ja. Starten. For det folk ikke skjønner jo hvor jævla vanskelig det og for det, episoden var 45 minutter eller noe sånt, var det sikkert, ja. Ja, hvor sykt det å skulle lage 45 minutter med underholdning. Det går jo ikke. Nei, det forferdelig. Ja, ja, det må jo bli noe dritt, da. Ja, selvfølgelig må det bli det. Ja, ja. Nei, så det var veldig, men jeg husker jo at sånn, ja nei, det har vært masse sånne små sånne episoder underveis med en følelse av at liksom, ok, dette her er jo på vei et sted. Ja, ikke sant, ja. Men det er ofte ikke det man tror som sånn, oi, du får til et eller annet som som kan der og da virke ganske fett, og så ikke nødvendigvis der liksom den store sånn seieren ligger. Nei. Jeg prøver å komme på. Men en ting jeg så I hvert fall på den der, jeg så liksom, der kan jeg ta feil med årstall da, ja. Men det så liksom ut som at, jeg husker ikke helt, men at med en gang du kom ut fra Torsakveld fra Nyland, når du ga det der, ja. Så var du ganske fort inn I Kon-Tiki, kan ja. Det stemme? Ja. Og det jo ganske sånn der, jeg føler det sånn step, opp, liksom at det veldig imponerende å kunne gå fra lage sketsjer, og så liksom inn I en mer seriøs rolle, en stor filmproduksjon med en gang da. Ja.
Det må jo ha vært ganske kult. Ja, det husker jeg. Det er interessant. Det husker jeg som en sånn som et enormt stort øyeblikk i livet mitt. Da jeg fikk den rollen der. Som en sånn fordi jeg har jobbet jævlig lenge mot det. Ja. Det er jo liksom fitt i helvete og mye auditioner og skuffelser og jobbing som ligger. Det er jo sånn ikke sant? For det er sånn, når man hører på papiret, så høres det ut som du var liksom, gikk ferdig og så gikk du rett inn i den. Det er en pen måte å fortelle det på. Ja, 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 det var ikke sånn jeg mente at du bare fikk det. Nei, men sånn, den er jævla pen ut. Ja, ja, ja. Men sannheten som ligger bak det er jo sånn, det skuespillergamet, den rollen der, er også resultat av, altså, når var det sånn 13-14, år med jobbinger og gå på auditioner og self-tapes og liksom holde på liksom. Ja. Fy faen om mye nedlag og uling det ligger bak det. Ja, jeg har laget et par self-tapes og det er faen av vondt. Altså. Du vet hvor uverdig det er liksom. Ja. Du står der i det dumme sokkelesten og skal spille ting liksom. Så det er jo en sånn men jeg husker det som en sånn det var en følelse av fortjent på en måte. Jeg har noen øyeblikk av sånn suksess som jeg kan tenke sånn, fy faen, dette her er helt rått, og det er fortjent. Ja. Jeg har fått det fordi jeg virkelig fortjener det. Det må være deilig følelse da, kontra på sånn imposter syndrom. Vi jobber jo med den hele tiden. Ja. Det har liksom vært veldig rått, og så husker jeg sånn refta Ingenting og Lea, da vi fikk penger fra NFI. Ja. Ja. Som er sånn helt lyst fordi da, vi hadde egentlig fått rigget opp hele filmen og så plutselig sånn etter at egentlig alt var klart så kom det noen penger fra NFI og da husker jeg begynte å grine av det fordi da, jeg har jobbet så mye med å forsøke å få til spillefilmer og få til NFI så det var bare en sånn her det er ofte at hvis jeg holder på med noe i over 10 år og ikke fått det til 200 ganger og så plutselig får man det til da kan jeg få en følelse av sånn her er det 10 års arbeid som ligger inn som nå endelig får løses da kan jeg knekke sammen liksom. Ja. Men utenom det så tror jeg, liksom, som jeg sa i sted, at jeg har dårlig hukommelse på dritting jeg har gjort. Ja. Jeg har egentlig ganske dårlig hukommelse på, jeg dveler ikke så mye over oppturer eller nedturer. Nei. Jeg kan suge på en karamell, jeg kan suge på en frossen bæsj, at du har gjort noe dumt. Og så gir det seg som regel løpet av 24 timer. Ja. Liksom. For det som var litt gøy med den Ingenting å le av, for i går så ringte jeg til et par komikere som jeg vet kjenner deg. Ja. Og bare spørte sånn, ok, har du noe kult om Odd Magnus og sånn? Og da fortalte Jørnis meg en sånn kul historie som Jørnis sa liksom, var med å prege han. For det første så sier folk bare fine ting om deg, og hyggelig, ja. At du er liksom all time high fin fyr. Ja, men det er koselig. Det må vi vite. Ja, men hyggelig, ble jeg veldig glad for det. Det betyr mye for meg å høre. Ja, så det er bare hyggelige ting å høre, men at... du og, når du drev og skrev Ingenting og Lea, så hadde du og Jørnis en sånn der musikkvideoinnspilling eller noe sånt nå. Ja, på Rappe 42, ja. Ja, ja. Ja, du og Abu og Jørnis skulle lage en musikkvideo. Ja, det er sant. Ja. Og da sa Jørnis at noe du gjorde som han bare, liksom, som han skjønte at, og han må steppe opp, for det mellom tagninger på musikkvideoen, så hadde han og Abu bare stått og pisset rundt og kødda, mens du hadde satt deg inn i en bil og sittet og skrivet i det manuset. Mm. Og Jørnis bare, faen, ja, det er jo sånn man må jobbe for å komme opp. Mm. Så jeg kødda liksom med Jørnis, for det her var vel i 2016 eller sånt nå. Mm. Så etter Jørnis tok din metode, så holdt den ut i 4 år, så gikk den på veggen. Ja, men du må gå på veggen. Ja, ja. Men det er helt riktig. Du skal jo gå på veggen, liksom. Ja. Men det er en riktig arbeidsmetodikk jeg har. Ja, ja. Og det handler, og det som jeg har lært meg, som jo kanskje kan, det blir jeg veldig glad for å høre, for det håper jeg egentlig er inspirerende, og det som jeg har funnet ut av, og derfor jeg liker å jobbe med, hvis jeg nå liksom tenker meg det, at mitt sånn kapasitet handler om komikk og skuespill og manusskriving, liksom. Ja. Det er mine superkvaliteter. Og så har jeg, som skuespiller, tenker jeg liksom ternekast 4, komikere er på det beste ternekast 5 minus, liksom. Mm. Men som manusforfatter så føler jeg at det er ternekast 6. At det er det aller, aller best til. Ja, okay. Men så, det som jeg også vet, at hvis jeg jobber bare med én ting av gangen, så blir jeg lei av det. Og så forsøker jeg å tenke på dette. Det blir liksom pretensiøst, men jeg tenker på det sånn, hvis du trener, du? Ja, det er ikke så mye som jeg burde... Men du vet hva supersett er, ikke sant? Ja. Hvis du tenker på kvaliteten dine som supersett også, som gjør det at jeg kan pushe på ganske hardt her, når jeg pumper det, så kan jeg gå rett over på denne biten her.
Altså når jeg har trent lår, er sliten i låra, så kan jeg gå rett på skuldre, mens låra hviler. Og med skuldrene da liksom hviler, så kan jeg trene når kjernemuskulatur borte. Så kan jeg holde det i gang egentlig hele tiden, og la den ene muskelgruppen hvile med seg gjøre noe annet. For jeg liker å jobbe og holde på masse ting konstant. Og det er måten jeg da egentlig på. Så når jeg for eksempel jeg elsker å være på skuespiller, når man på set for eksempel da, så det sinnssykt med venting. Du sitter ofte 2 timer i en sminke på morgenen, og så begynner man, og så det venting der, og så venting der. Alle de venteperiodene kan enten brukes til å scrolle på Instagram og være misunnelig på folk som får til bedre ting enn deg. Eller så kan du sitte og skrive den forbannede filmen, eller boka, eller det stand-up-showet, og sakte men sikkert liksom skrive litt hver dag. 2 sider manus her, 3 sider manus der, plutselig en spillefilm. Ja. Og jeg har skrevet 2 spillefilmer som har blitt noe. Jeg tror jeg har skrevet 7 spillefilmer totalt, for 5 av dem ikke har blitt noe. Det som røkker liksom. Jeg starter en tråler som liksom sånn, du går ned. Men det jeg har lært etter hvert sånn, det tar ikke så lang tid å skrive et filmmanus. Nei, ikke sant. Hvis du klarer å skrive 10 sider om dagen, så tar det 9 dager det. Ja, men det å lære seg hvordan du klarer å skrive 10 sider om dagen, få plass i strukturen og liksom bli god til å, akkurat som du, ikke sant? Hvordan du nå klarer å skrive en vits kontra for 3 år siden. Ja, ja, ja. Du setter premisset med en gang, du vet hvor punchen skal være, du bygger opp liksom, det går mye fortere for deg nå enn det du gjorde før. Og det sånn jeg merker også, det blir erfaringen gjør, at jeg skriver raskere og raskere. Ja. Jeg kan kjappere skrive, jeg kan skrive en 23 side manus på en dag hvis jeg har en skikkelig, skikkelig god dag liksom. Men da det jo da disponeringen og forståelsen av hvordan du liksom hele tiden skal legge opp den løypa der da. Men det er sånn jeg jobber. Ja. Elsker å ha liksom sånn. Det veldig kult, og jeg synes det sånn kult og litt inspirerende at det liksom der, for det går litt tilbake til det du sa i stad, men sånn jeg fortalte den pene historien om hvordan du fikk Kon-Tiki. Ja. Men at det faktisk er sånn, nei, han jævelen her har grindet i 20 år da. Jeg har jobbet, det synes jeg. Ja. At jeg har jobbet for det føles sånn, at jeg har jobbet for det. Og så er det, så tror jeg jo at det er en, i hvert fall som er komiker og historieforteller, og tenkte jeg, det blir veldig spennende å se hvor du er om 10-15 år. Ja, ja, ja. Men at bevisstheten rundt å finne ut hvordan er det jeg kan produsere skapet mest mulig på en måte, og i hvert fall ikke når du har da såpass god arbeidssamvittighet som det du har, at du føler deg dritt hvis ikke du gjør noe i løpet av en dag. Ja. At det å sette i gang og forske på andre type ting da. Har du noen historier eller noen ting? Har du noen oppvekstting fra, jeg er helt sikker på at hvis du begynner å liksom gå innover i deg selv og tenke på din oppvekst, da har du helt sikkert 1 eller 2 kamerater eller veninner som har opplevd noe veldig spesielt, som er særegent for Årnes. Og historien om Årnes har jo ikke blitt fortalt enda. Det er jo noe veldig spesielt med akkurat det fylket der. Alle de historiene jeg hører fra liksom, kona mi og hennes bror og sånt nå, om de karakterene der oppe, om bolerne, om ditten og datten, og om de historiene av hele den råne miljøet og liksom alt, hvordan det funker, tenker jeg sånn, du er antageligvis den beste til å forvalte den historien der da. Ja, sånn, så jeg hadde jo tenkt på sånn der, i ditt og det, godt satt meg og liksom tenkt sånn, ok, hvilken historie er det du faktisk bærer på som du kan begynne å fortelle og utvikle? For alle leter jo etter det, etter de nye sånne der, tenk, jeg vet ikke hvem som hadde Rådebank-historien liksom. Ja, ikke sant, ja. Det var jo noen som sikkert satt en dag og sier det, så tenkte, faen, jeg sitter jo på liksom egentlig ganske mye spennende ting. Ja. Men er det sånn liksom, når, sånn, hvis du skriver det, sånn som du har skrevet 7 spillefilmer da, er det sånn, bare en idé som kommer i hodet og bare, ok, det føles riktig, det her må jeg skrive, eller er det at du setter deg, ok, nå har du lyst til å skrive noe, så begynner du å undersøke forskjellige temaer, og så kommer det til deg sånn, eller? Det kommer første, ja. Det dukker opp av en eller annen. Sikkert som du også, sånn at vi hele tiden går og er åpne for å ta imot ideer til vitser, sketsjer, filmer og sånt nå. Og så plutselig sitter du på et eller annet sted og hører noen fortelle en eller annen historie, og så sitter den historien igjen, og så slipper ikke den historien tak i deg. Nei. Og så begynner jeg etter hvert å, som du ofte er, eller jeg kommer på en eller annen kul idé eller sånt nå, og så har jeg en sånn tilnærming min til hvilke historier er det jeg liksom tar meg videre, er som en date, eller sånn som en kjærlighetshistorie liksom. Ja. At du er, noen ideer er one night stands, og så er kanskje noen ideer som blir liksom, man begynner å faktisk, det er one night stands, møtes igjen og igjen og igjen, eller det koker bort, og så er det noen ideer som man til og med blir eksklusiv med. Ja, ja, ja. Og så er det de ideene som man da plutselig faktisk merker at, nei, jeg vil bare være sammen med den, jeg vil bli kjæreste med den ideen her. Det er den ideen jeg ofte tar med, som jeg setter meg ned og tenker sånn at her skal jeg bruke tid.
Fordi hvis den ideen ikke slipper tak I meg over tid, jeg tviholder ikke på den. Den må på en måte, den må ta plassen I hodet mitt. Så hvis, jeg har kommet på en idé for 3 måneder siden, og den fortsatt hos meg liksom etter 3 måneder, 4 måneder, da begynner jeg å utvikle. Da skjønner jeg, ok, her ligger det noe. Da har den antageligvis jobbet masse mens jeg har liksom drømt og ned I underbevisstheten og jatt. Og så tar jeg det liksom ut. Ja. Så det det. Skriver hele tiden opp I det, og så forkaster jeg 80% av dem hele tiden. Ja, det, ja. For med det må jo liksom, da jo liksom, når du først begynner å skrive da, så har kanskje ideen prosessert så mye, og den har ligget og grublet, og du har liksom gått ulike veier opp I hodet ditt nå, så du tenkt at da det mye lettere å skrive, da kommer det, med, kommer kanskje med en gang. Ja. Jeg hørte du snakke om, når du så lagde der boka, show of what is love, at du bare gikk forbi en eller annen brukt butikk, og så så et eller annet, en kopp eller et eller annet, så bare, ja, men faen, her jo et eller annet, bang, og så bare, det det her jeg skal gjøre. Ja, at, ja. Og da var, for da var jeg jo, men det sånn, ikke sant, det jo, da var jeg jo innstillt på at det egentlig der hvor du nå. Mm. Jeg visste at jeg hadde lyst til å skrive da jeg hadde gjort en monolog som heter Min pappas porno. Ja. Som var et stykke som var tatt inn, og så hadde jeg skrevet det om. Og så merket jeg sånn, å faen, det her, jeg klarer dette her, ja. Jeg klarer 1 time og 20 minutter alene, liksom. Jeg fikk jo grå hår holdt på å gå til grunne, men jeg fikk det til. Og så tenkte jeg, ok, men hva neste step da? Hvordan kan jeg liksom, jeg har ikke noe lyst til å bare gjenta det. Jeg vil prøve å gjøre noe annet, og så det har vært enda kul hvis jeg faktisk greide å skrive et teaterstykke selv. Så jeg gikk egentlig, jeg visste at jeg hadde lyst til å lage noe selv, og så gikk jeg og ventet på riktig overskrift eller idé som kunne poppe det. Og så så jeg en kopp som stod sånn I love Finland, det var det der sånn I love New York logo. Ja, stemmer, så var det, ja. Det synes jeg spennende, fordi det føltes som et område som ingen har helt beveget seg innfør, fra sånn manns, gå inn fra manns perspektiv og liksom ta tak I kjærligheten, liksom. Og det et område som det vanvittig mye innenfor, så der ligger det potensielt sett veldig mye liksom, researchmuligheter som jeg vet jeg kommer til å få mye av. Så det jo som et sånt, for deg også da, som jo det aller, aller beste måten å skrive et show på, jo å finne en overskrift. Litt sånn som Terje Sporsheim som har gjort liksom, religion, liksom. Ja, og krig. Krig og religion, eller sånn. Du finner liksom en eller annen sånn, du finner et særområde som du, liksom, som du vet at her det veldig, her det skriver seg selv. Ja. Eller sånn, det gjør jo ikke det, men du vet at du kommer til å få så mye input og informasjon og ting å velge mellom at det ikke vil bli problem og etter hvert da liksom finne de tingene som du skal snakke om innenfor det da. Ja, ikke sant. Ja. Mens det å liksom sette seg ned fra bånden og begynne sånn, ok, da var det mitt liv da. Jeg født I. Det og det egentlig Westerdal som har lært meg det, tror jeg. Hvordan man skal liksom gjenkjenne forstå en idéprosess og så klare å skrive masse bra ut av det. Mm. Så det men jeg skal si fra, jeg skal holde øynene opp for deg og si hvis jeg kommer på en kommer på noe bra. Ja, da må du si fra. Ja. Men sånn som så når du liksom skriver den det showet da, eller lager en film, skjønner du da, det sånn følelse underveis at du skjønner, ok, det her blir bra, kontra altså, det kontra kanskje andre ting du har vært med på som ikke har blitt så bra. Mm. Det sånn du skjønner underveis med en gang at det her blir dritbra? Sånn for eksempel hvis du lager Kon-Tiki eller Nobel, da. Mm. Det en sånn følelse man sitter med underveis, eller det? Altså, sånn, Kon-Tiki og Nobel, da du bare skuespill, da du brikke I et stort spill. Ja. Sånn at det litt sånn, da det nesten litt, det du merker jo sikkert det, at dette blir bedre enn å gjøre en annen type produksjon. Ja. Men når det kommer til sånn selvskriving, så det, så synes jeg at et suksesskriterie for meg at det bare renner ut med, det stopper ikke å renne av ideer, liksom. Nei. Du finner en eller annen gullåre av en overskrift eller idé, hvis, som du merker at det bare liksom, det bare kommer masse. Du stopper ikke å notere ting, liksom. Det uendelig med gøye ting innenfor det emnet der. Ja. Og det jo nok litt den, som du kan være med så det mest det at jeg merker at det veldig mye jeg kan gjøre innenfor det da vet jeg selvfølgelig at det kommer til å bli bra for da vet jeg at jeg ikke liksom kommer til å liksom stivne og bare eller få det begrenset det merker du når vi lagde sketsjer I Torsak for Nydal nå, ikke sant? Du merker fort hvilke karakterer du sånn, oh shit, disse karakterene kan vi gjøre masse på det det som var Tina Bettina-formelen Vi merker at det var helt utømmelig hva de karakterene kunne snakke om hvordan vi kunne bruke dem, vi kunne bende og bøye dem I alle mulige veier og sånt nå. Ja. Men så da plutselig, en annen gang, så jeg hadde for eksempel en sånn karakter som jeg elsket overalt på jord, som var en sånn TV-pastor-prest, okay, som jeg aldri fikk til. Og det som jeg merket av han var at det ble aldri bra, fordi det var begrenset hvor mye jeg kunne liksom ta, det stoppet litt opp
på en eller annen måte. Så det den, hvis det renner, hvis ideene bare strømmer og strømmer og det skriver seg selv, så blir det bra. Ja. Men var det rart når liksom, for det Tina var det sånn, mange, det var vel egentlig 10-12 år siden, er det ikke noe sånt da? Nei, altså det nå det jo 14-15 år siden. Ja. Ja, og så var det ikke sånn, jeg synes jeg så et eller annet intervju med deg, hvor det var, at det begynte bare å komme på TikTok igjen. Ja. At folk begynte å, Tina fant det tilbake, la et klipp, og så gikk det viralt. Mm. Og så var det liksom en ny generasjon unge mennesker som fikk det. Ja. Det var litt kult da. Ja, det var liksom, kjempegøy. Ja. Og det var grunnen til at vi var pisseferdige med de karakterene for 30 år siden, liksom. Ja. Det var ikke noe, det var sånn da vi gjorde ferdig den filmen, da vi først hadde liksom sketsje med de i 100 program med sketsjer og sånt nå, og så lagde en hel film. Vi var så mega lei, og vi satt der og bare var, og da gjorde 2000 eventer opp, og det var liksom, vi var sånn, vi skal aldri gjøre noe med dette igjen, aldri lov, vi må love at vi aldri skal gjøre dette igjen. Og så gikk det 10 år, og så kom de produsentene og spurte sånn, skal du lage en 10-årsfilm? Vi bare, nei, det skal vi absolutt ikke gjøre, liksom. Jeg vet heller, da var det spørre meg akersjelv, november, liksom. Men så dukket det plutselig opp at, hæ, det en helt ny generasjon som har funnet dem på TikTok. 10, 11, 12, 13, 14-åringer som sitter og liksom har funnet det på nytt. Og da tenkte vi sånn, ah, det hadde vært gøy å se om vi kunne gå inn i den verden der og lage en film hvor vi liksom, vi ville forsøke å vinne en ny generasjon på en måte. Ja, ja, ja. Det synes vi var kjempespennende. Å forstå det der, hvordan er det? For det var sånn, da vi begynte med de, så var YouTube helt nytt. Videoblogger og sånt, og det var ingen som visste hva det var. Vi kom alt for tidlig inn i et sånt medium, og var jo veldig, veldig tidlig ute lenge før man egentlig hadde liksom blogger og de tingene der. Det var liksom ikke så kjent da. Og så det var den følelsen av å være veldig tidlig ute på en ting da. Men vi er jo selvfølgelig, vi har jo interessekonflikter i hodet vårt. Vi ser horeriet. Vi ser at vi har tygd et gjerdetygd, en patte. Ja, så det var en sånn, det var en del på skolen sånn at dette her er så sell-out og jævlig å gjøre. Og så var det en annen som sa, veldig gøy å forsøke å liksom treffe den nye unge generasjonen. Ja. Og det er jo som er det, ikke sant? Det er jo det som er deilig med å gå over 40 og sånt nå. Det er ikke så farlig mer. Nei. Jeg er bare sånn, hva gjør vi? Hva vi lager og film, kliner ut noe greier med det, liksom. Ja. Det er jo liksom, mens der hvor vi var da, når vi var i 30-årene, så var vi mye mer selvbevisste, redde for å tråkke feil. Vi skjønte ikke helt, og det er veldig bra også. Du må være selvbevisst, liksom, holde på kulheten din. Men så da har vi kommet til området og vært sånn, vi er gamle menn, liksom. Vi skal dæve snart, la oss bare ha det, gøy, liksom. Men det er jo sykt, jeg skjønner jo at man, du kaller det horeri, og det, jeg skjønner jo det, men det er også noe med, jeg så jo at faen skal du ikke ha show, har du hatt eller skal ha show i Spektrum? Eller? Vi har boket Spektrum 19. november. Ja, ikke sant? Ja. Så får vi se. Så får vi se hvordan det, se hvordan det går. Nei, vi har jo boket. Det er sånn, det er kødd da, liksom, at nå 10 år etterpå, så er det bare sånn ny greier. Så selvfølgelig går det 7500 billetter. Altså, det er sånn der, ja. Men jeg synes det er det som er mest deilig med den følelsen, at jeg er helt sånn happy går lykke rundt det. Ja. Ja. Og hvis ikke vi, også er det sånn der, ja, men hva hvis man ikke selger ut og sånt? Nei, men da bare trekker vi bare pluggen, liksom. Det er ikke noe stress, det kan du gjøre andre ting. Ja, ikke sant. Ja. Så det er en sånn, det er en sånn deilig posisjon å være, at det ikke er lenger, altså sånn selvfølgelig pengemessig sånt, nå er det jo ikke sånn, det er fortsatt en kamp om krona. Mm. Men sånn, skjønner det at vet du, man kan gjøre akkurat hva man vil. Så driter man seg ut på et eller annet program, og så gjør man en dårlig greie der, og så er det glemt om nøyaktig 2,5 time og sånt nå. Ja. Og det eneste man må gjøre er bare gjøre masse, og holde på, og skuffe på med alt det. Og så lenge, det tror jeg da er, hvis du bare hver dag tenker at nå skal jeg motbevise faren til Albert Aaberg, så tror jeg man kommer langt. Og det er jo du veldig på god vei til, da. Det var da, nå gikk vi hele sirkelen. Ja. Så da kan vi gi oss i der. Så jeg vil si, det var tusen takk for at du kom innom. Det var veldig, veldig, veldig hyggelig. Og gleder meg til å følge reisen din, og skal si fra hvis jeg kommer på en glup idé. Da er det slå på tråden, da er det bare å ringe. Jeg gjør det. Ok, takk.